Ja, det hjelper å vinne kamper, og det er deilig å vinne 7-0. Det er mye bra som... Det er mye gård som er bra, som vi tar med oss videre, og det er lettere å komme hit. Samtidig så begynner vi å dreie fokuset litt mot Mjøndalen. Og vet at vi må være på et aller, aller beste der for å ta med oss 3 poeng. Et av de lagene som er antatt å kjempe om opprykket sammen med oss, hvor viktig blir den og de interne kampene i toppen der? Det er klart det er ganske mange av de toppkampene der, og alle er viktige. Og kanskje Mjøndalen er litt viktigere enn noen andre, men... Vi fokuserer egentlig bare på hva vi skal gjøre, og ha en god prestasjon, og hvis vi presterer på vårt beste, så skal det være godt nok. Så vet vi at det er en viktig kamp, men fokuset kan ikke være på resultat. De har vel 3 tap på rappen og røykecupen. Er det positivt for oss at de er i en dårlig stim, eller tror du de er mer gira på å mobilisere nå? Det er vanskelig å si. Jeg tror nok de ser på det her som en veldig viktig kamp, og at de vil mobilisere alt det de kan. Etter 3 tap og hjemme mot oss, så trenger de en seier virkelig. Og det trenger vi også. Så jeg tror ikke de skal mobilisere noe mer enn oss. Det handler egentlig bare om kvalitet og prestasjon.